Sentralgrenseteoremet, så har jeg lyst til at vi skal skrive ned på ligning 269. Den ligningen her, 269. Så har jeg lyst til at vi på det teoremet, så kan vi skrive det her veldig kort på den måten her, og veldig oppsummerende. Dette her er snittet av stokastiske variabler. Og det vi kan si, det at dersom punkt 1, samme fordeling, og punkt 2, og det betyr og det betyr at både forventninger og usikkerheten er den samme til hver enkelt av disse her. Så hver enkelt av disse x-ene her har samme fordeling, og dersom de i tillegg er uavhengige, da gjelder at denne karen her er normalfordelt. Så legg merke til en ting da, at hver enkelt av disse her kan være hva som helst. Det kan for eksempel være binomisk. Det kan for eksempel være hypergeometrisk. Det kan for eksempel være Poisson-fordel. Eller en tabell. Også at sannsynlighetsfordelingen til x-en der, altså p av p-en tilhørende denne, kan for eksempel være en tabell. P-en tilhørende denne, tabell. P-en tilhørende denne, en tabell. Dersom det er sånn at det er samme tabellen for hver enkelt av dem, da er dette normalfordelt. Men kjøper dere følgende ting, folkens. Når vi har en tabell og skal regne ut for eksempel e av x, er ikke det veldig tungvint da? Eller regne ut sannsynligheten, for eksempel, hvis vi skal regne ut da. Du bare klodder litt på siden her. For det var ikke en del av kommentaren her. For dette her skal vi skrive inn her. Det der borte skal vi skrive inn der, men det her skal vi bare klodde litt. Hvis vi skal regne ut sannsynligheten for at p av x er mindre enn 2, det er samme som x lik 0, 1 og 2. Da må vi da sette inn enten tabellverdien der, tabellverdien der og tabellverdien der, og så får vi et svar, for eksempel 0,33, for eksempel. Når vi setter inn tall her. Eller hvis x-en her, hver enkelt av disse x-ene her, sannsynligheten for at den x-en der er mindre enn 2, og dersom da den x-en der for eksempel er hypergeometrisk fordelt, og så hvis denne for eksempel er hypergeometrisk fordelt, og alle sammen er hypergeometrisk fordelt, da må vi sette inn den kompliserte hypergeometriske formelen her, og regne ut nulleren, eneren og toeren, og så får vi et svar. Det er ganske mye arbeid. Av den enkle grunn at hvis vi går på oversikten her og ser på hypergeometrisk, så ser vi her hvor komplisert den formelen der er. Da må vi bruke den formelen der for x lik 0, x lik 1 og x lik 2. Og det er ganske mye arbeid, og så får vi et svar til slutt. Det er hvis vi skal regne ut p av x 7 for eksempel, den 7-eren der. X-en nummer 7. X-en nummer 7, sannsynligheten for at den er mindre enn 2. Jo, da må vi regne ut det her. Sett det inn i formelen dersom den er hypergeometrisk fordelt, og det er ganske mye arbeid.
Hvis vi nå spør spørsmålet, vi skal regne ut hva sannsynligheten for at snittet mindre enn 2. Ikke at en spesifikk nummer 7 mindre enn 2, men at snittet over alle 100 eller hva vi har mindre enn 2. Jo, da vet vi at det normalfordelt. Og da det jo mye enklere å regne ut dette her enn å gjøre alt dette arbeidet her med den kompliserte formelen. Ser dere hvor mye arbeidsbesparende det her og bare erkjenner at hvis disse hver enkelt av karene har kjempekomplisert for p-fordeling, for eksempel hypergeometrisk, og den kjempekomplisert, så denne kjempeenkel, for det jo bare normalfordeling, og det jo bare tabelloppslag. Og det vi da kan gjøre, la oss si da at x bar, og så regner vi ut hva det her blir i z-verden, at det tilsvarer at z bar blir for eksempel da mindre enn 0,48. Så regner vi ut det, og det vi da gjør, selvfølgelig bare å gjøre som vi laget video av i går, og det jeg ganske fornøyd med. Altså, da gjør vi bare det her. Skriver er lik, og så skriver vi normal distribuert S-dist, ser du der? Du bruker den. Normal S-dist. Jeg tror du skal ha punktum her, faktisk, på denne versjonen. Punktum S, punktum dist. Og S-en bestyrer for standard. Og når det står standard, det betyr at da vi sett verden. Så den S for standard der oppe, på XL, det i Z-verden. Og hvis vi skal da ha vår Z 0,48, så skriver vi parentes, og da kommer det opp her. 0,48, og så det en semikolon, og tru her nå, fordi at vi nødt å ha mindre enn at det sant. Det litt forskjellig fra Excel til Excel faktisk, ser vi nå. Men da må vi ha true der nå, fordi at vi skal ha mindre enn, og det sant at vi skal ha mindre enn. Hvis vi skal ha større enn, så kunne vi ha fått det med å skrive false. Ok? Så da blir det 0,68. 4 decimaler, så blir det her 44. Og da spør jeg dere, det å sette inn her disse formlene, og la oss si nå for eksempel at disse karene her var hypergeometrisk, for det at de var hyp. At alle så x-ene var hypergeometrisk. Og hvis vi da skal for eksempel regne ut at den 7. x-en, altså en av dem da bare, hvilken som helst av dem, hvilken som helst av de spesifikke enkeltexene, sannsynligheten for den mindre enn 2, ja, da må vi regne ut x lik 0, x lik 1, x lik 2, og sette inn i denne formelen 3 ganger. Mykje arbeid, og får et eller annet tall. Men hvis vi da i stedet for spør, ok, vi vil ha gjennomsnittet av alle x-ene, så det her mye arbeid. Og det her er litt arbeid. Så uansett hvor komplisert så karene her så denne lett. Det var det ene. Så en liten ting. Jeg tror jeg har lyst til å gå gjennom utvalgte deler av... Skal vi se. Ja, og så en liten kommentar til spørsmålet hvor stor n må være. For det jo et spørsmål her. På godt norsk så betyr dette... Nå skal jeg prøve å skrive hva CLT betyr på godt norsk. At sannsynligheten til gjennomsnittet av stokastiske variabler med samme sannsynlighetsfordeling vil for store n være normalfordelt. Det dette her betyr. Slik at hvis vi skal skrive hva det betyr på godt norsk, så det at sannsynlighetsfordeling til gjennomsnittet, altså den p-en som x-bar har, den vil
den vi, forutsatt at vi har samme sannsynlighetsfordeling. Du ser at det står her. Samme sannsynlighetsfordeling. Og at de er uavhengige. Begge de tingene er oppfylt. Dersom de er det, da vet jeg at denne er normalfordelt. Så da kjenner vi P-en til den der. Gitt at vi kjenner P-en til den der, og uansett hva stygg eller rar, eller den P-en til disse hver enkelt her er, bare de er like alle sammen, og at de lever sine uavhengige liv, da vet vi hva P-en av den der er. Og her, litt lenger ned, så sier bare det at gjennomsnittet er det samme, mens standardavviket, eller variansen, er mindre. La oss se på den filmen en gang til, i hvert fall utdraget av filmen. Slår jeg bare lyden i og ser om det er noe vi kan forstå her. Jo, du ser at det som var problemet hans her, var at hvis vi skal ta en survey, altså undersøkelse av alle i verden, så er det too much work. 6 millioner mennesker, eller var det ikke 6 millioner kaniner i verden da, men det er ganske mange, det er too much work. Så vi må ta bare et utvalg. Det lærte vi om i kapittel 1. Og det han regnet ut her er en sannsynlighetsfordeling. Så det som er på aksene her, hva er det som er på aksene her? Hvis vi tar x som en stokastisk variabel, hva er det for noe? Nei, det er ikke mengde. Hva er x på aksene her? Vekt til en tilfeldig valgt kanin. For eksempel la i kilo. Hvor mye en kanin veier? Så det vekta her, og sannsynligheten, sannsynlighetsfordelingen av det her. Og da, jeg vet ikke, jeg aner ikke hvor mye en kanin veier, eller mens, la oss si 20 kilo. Er det mye? Ja. Åja, ser du. 10 da. Det er det vi ikke. Hva veier da, kanina? 5 kilo da. En katt, ok. Men da ser vi at sannsynlighetsfordelingen, da sier at den går noe sånn som dette da. Og hvor mye usikkerhet er det da? Altså en kanin, han veier aldri 1 kilo da. Altså en voksen kanin gjør ikke det. Det kan den. Å, ser den. Men det betyr at hvis det er riktig da, at en kanin kan veie det, så har vi 1, 4, 3, søl. Ikke helt at jeg planer dette her. Bare sånn. Sånn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Og hvor stor spredning eller usikkerhet er det på vekta til en kanin? Altså kan det være fra 5 kilo alt til 10 kilo, det veier ingen kaniner, eller? Ja, det er veldig sjelden. Så det at den er her ute, det er veldig sjelden. Man kan veie 6-7 kilo, det går. Så hvis så jeg tipper det at hvis du har her da, sånn, så vil det være noe sånt. Så det at den veier 8 kilo, det er nesten null sannsynlighet. Det er veldig liten i hvert fall. Men tyngdepunktet, det er 5 kilo. Og da har du altså en usikkerhet, en standardavvik på pluss minus grovt sett 1 kilo. Da er vi, la oss si at det her da, er sigma lik 1 kilo da. Og da spør jeg, spørsmålet, hvor stor sannsynlighet er det for at vi ligger innenfor dette området, og vi vil ha et tall, og vi antar at denne er normalfordelt. Da vil jeg ha et tall, og kan du bare ta det ut fra lufta. Hvor stor sannsynlighet er det for at du er mellom 4 kilo og 6 kilo, når sigma er lik 1?
68,2%. Det stemmer. Og da har jeg lyst til å spørre et spørsmål nummer to. Hva er sannsynligheten for at du er mellom det her fra 7 kilo og til 3 kilo? Hva er sannsynligheten for at du ligger innenfor det røde området her, altså mellom der og der? Det er 95,4 kilo. Hvor får du det fra? Formelsamlingen på side. Ja, men, ok, men jeg er mest interessert i formelsamlingen. Et sidetall på formelsamlingen. Gi meg et sidetall. 53. Skal vi se. Nei, men jeg tok opp feil. Jeg har ikke tatt opp formelsamlingen, den må jeg ta opp. Skal vi se, hvor er den? Nei, det var ikke der. Jeg tror det der. Der er formelsamlingen. Og så var det 53. Der har vi det. For det der er tallene som gjelder for normalfordeling, og det må vi regne på. Men det er, så tallene her er nesten sånn vi kan ha i hodet. Med andre ord, det som er viktig, dere må vite hva som er på aksene. Og denne figuren her er eneste kritikken jeg har til denne figuren her. Det er da at det står ikke hva som er på aksene, men hvis den mener x, og der x'en er vekta av en tilfeldig valgt kanin, så er det her p av x lik x sannsynlighetsfordelingen. Så her er vekt. Det eneste kritikken jeg har til den figuren der. Og så ser vi her. Her er en god figur. Se på den figuren der. Den synes jeg er god. Her har vi 1, 2, 3, 4, 5 kaniner. Og gjennomsnittet av... Nei, det er litt mer, tror jeg. Jeg er litt usikker. Jeg prøver i hvert fall å illustrere det på en måte. At det er ganske få antall kaniner. Og da ser du at det er litt avvik fra en normalfordeling. Og så har vi en litt større eksempel. La oss si det her er, jeg vet ikke hva det er, 20 kaniner. Da ser vi at vi begynner å nærme oss den røde normalfordelingen. Og så har vi 100 kaniner, eller hva verden det her er. Og da ser vi at vi er ganske nærme. Men hva er gjennomsnittsvekta i de tre forskjellige tilfellene? Er det den samme, eller varierer den? Det er det samme, ja. Hva kan du si om bredden til normalfordelingen når n øker? Den blir mindre, ja. Den blir smalere. Det er helt rett. Så det her illustrerer det faktum som vi har skrevet i sentralgrenseteoremet her nå, nemlig at forventningen er den samme, til x-bar er den samme, mens du deler på n her nå. Altså variansen til x-bar, usikkerheten til snittet, blir mindre og mindre jo større antall forsøker blir. Så hvis vi går litt videre på den figuren her, eller den videoen her, ser du det? Sample size bigger, distribution of averages more normal and narrower. Så hvis vi starter ut der, bipolar, og det her betyr at hvis hver enkelt av disse x'ene her, la oss si at det er to typer drager i verden da. Det er de dragene som har veldig langt vingespenn, og de som har veldig kort vingespenn. Da kan det her være en mulig utgangspunktfordeling. Sånn her, hvis vi tar her x, og så lengde, da blir det her lengde, vingespenn da, til drager. Og så p av x lik xi, altså dette er en spesifikk drage. Og så kan vi si det at vi har en der. Og så har vi en der nå. Og så la oss si at her er 3, og her er 18 meter. Det var mye da, men. Og det betyr at enten så er det draget med veldig korte, stutte vingespenn, eller så er det kjempedraget, voldsomt vingespenn. Da er det sånn at, hvis det er to typer draget i verden da, da ser vi at da vil det være en bipolar. Det betyr at hvis hver enkelt av disse x'ene her har en sånn rar shape, på sannsynlighetsfordelingen her,
så vil denna uansett bli normalfordelt. Så uansett hvor vi starter ut han her, så vil vi før eller senere ende opp med normalfordelt på snittet. Så den här videon kan dere gjerne se en gang til. Jeg har postet den på Facebook-gruppa vår. Så går vi på side 263. Og som en tommelfingerregel, så kommer vi snart tilbake til det. Skal vi se, jeg lurer på om vi skal gå på side 265 i stedet for. For der står det. Som en tommelfingerregel, det varierer hvor stor den enden må være. Det varierer om vi er her, så må enden være litt større enn når den er her. Og enden, hvis du er der, må være litt større enn når vi er der. Altså det varierer litt om hvor langt fra normalfordeling vi startet ut. Og hvis vi er veldig langt fra normalfordeling, da må vi ganske mange enden for å komme dit nå. Men hvis vi er veldig nær normalfordeling, så skal det veldig lite antall forsøk til før vi denne får en normalfordeling. Men det er ikke så mye som skal teske til å si, og en tommelfingerregel, men det er ingen absolutt situasjon, så er grovt et 30 forsøk, da er vi ganske ofte innenfor. Altså vi trenger ikke mange tusen som regel. Så det er en tommelfingerregel. Men altså, det er ingen teorem, og det er ikke noe bevis dette her, det er bare en tommelfingerregel, nesten som en huskeregel. Så vil jeg gå opp på side 264, og der har jeg bare alternativt formulert på side 264. Der har jeg bare alternativt formulert sentralgrenseteoremet. Og hvis vi da, i sentralgrenseteoremet, så har jeg sagt det at hvis vi skal finne en sannsynlighet da for at P bar er mindre enn lille x bar, for eksempel 2 da, eller hva det skulle være, da må vi egentlig gjøre det her, som sagt. Men da kan vi bare gå rett på Gauss-integralet her nå. Slik at det jeg har forklart her, det har jeg formulert her nå. For da ser vi det at dersom vi har for x bar som en normalfordel, så kan vi gå rett på Gauss, altså rett på tabelloppslag. Det er egentlig det jeg sier der nå. Så dette er bare en alternativ måte å formulere CLT på, Central Limit Theorem, nemlig å si at dersom vi skal finne x er mindre lik et eller annet tall av denne, så kan det gå rett på Gauss-integral og rett på tabelloppslag eller rett på Excel. Og slippe å gjøre alt det styret her. Så vil jeg bare ta et eksempel da. En liten ting her. Hvis det går på side 266. Så er det faktisk en liten ting. X bar, hvis den er normalfordelt. På hvilken måte skiller normalfordelingen seg fra alle andre fordelinger vi har lært om i det kurset her? Det er kontinuerlig, ja. Men hva kan vi si om disse her da? Fordelingene, er de kontinuerlige eller er de diskret? De er diskret, ja. Så det betyr at uansett om vi startet ut her med diskret eller kontinuerlig faktisk, uansett om det er det ene eller det andre, så vil vi komme over til kontinuerlig til slutt uansett. Så det er ganske sterkt teorem dette her, nemlig å si at uansett hvor rar utgangspunktet er,
for fördelningen efter var enkelt av dessa x:an, om de är bipolar, om de är diskret, om de är glatt, om de är hackade, whatever. Vi ender upp här och normalfördelt för x bar uansett. Och det är helt rått. Och här har vi på en måte visualiserat det att du ser att när streka bara blir tätt nog så ser vi inte att det är streck, då blir det nästan bara glatt. Och det det betyder sån geometrisk tolkning av det att visst n blir stor nog. Alltså n är lik stor. Visst den blir stor nog så får vi många nog strekar här nå. Och visst det blir många nog strekar här så ser vi inte att det är strekar, då blir det ser ut som en bara glatt backetopp. Nu har jag lyst att göra en liten översikt för er som jag har lagat tidigare idag. Och det är lite grann det jag har sagt flera gånger här. Och det är lite visst går på sidan 267 så är det ett besläktad situation här. Jag vill bara si lite grann om lagen översikt som inte står i kompendiet. Och då tränger vi faktiskt en halv av blank A4-sida för att skriva det. Och jag lurer på hur vi har plats till det än. Där. Visst alla skriver det på sida 265 för där har vi stor plats och där har vi god plats till det vi ska skriva. Sida 265, så visst alla slår upp på sida 265 och brukar denna blanke sida, så får vi plass til det vi nå skal skrive. Jeg vil bare ha opp en figur i mellomtiden, så dere trenger ikke å slå på den siden. Man 265. Så skal vi lage en oversikt sammen, før vi går videre med eksempel i sentralgrenseteoremet. Okej. Översikt. Översikt och skriver sida 265. Där kan du skriva ner 265. Låt oss se. Och då ska vi ha tre punkter i vart fall. Punkt 1. Låt oss se, vi ska regna ut en förväntningsvärde eller en varians. Och det är de situationer vi kan komma bort i idag. Det är enten att sannsynlighetsfördelningen för denna stokastiska variabeln är i tabellform. Och det har vi gjort en del i övning 1, 2, 3 och 4. Ja, det är the hard way. Då måste vi sätta in och regna ut. Och när vi gör det så kan vi regna ut förväntningar och vi kan regna ut variansen bara att sätta in tabell och då är det lite mycket arbete men det funkar. B. Visst p av x eller ja. Vår x då för exempel är binomisk fördelt eller hypergeometrisk fördelt eller Poisson fördelt eller normalfördelt. Då är det och visst vi ska regna ut av den här så är det här mycket enklare. För här så vill jag se faktiskt att e av x så måste vi bruka definition. Vi vill skriva här n x i gånger p av x lik x i. Det är det man gör när vi uppgår a. Och i tabell så måste vi göra det på en måten här.
Da på en måte definisjon. Og må vi tilbake til jordens opprinnelse, da det verdien gange ting da, verdien gange ting da. Eller vekt om du vil. Hvis x binomisk fordelt, hva blir forventningen til x da? Er dere som husker det i hodet? N ganger p, ja. Hvis x hadde en fordeling, hadde en sånn p av x-fordeling, hvis den p av x-fordelingen der var hypergeometrisk, så hvis den p av x'en er hypergeometrisk, og vi har bedt om å regne ut forventninger, er det også å huske hva forventningsverdien er da? N ganger p ganger... Jeg husker det faktisk ikke helt selv. N. Hva skulle det være? Nei, p skal ikke være med selvfølgelig. Nei. Det er Marius først, og Nils. Sånn må det være, for Marius var det minste. Sånn var det, ja. Og hvis vi hadde 150 kuler i urna, og en 3 spesielle, så er M lik 3. Det kunne ikke vært omvendt. Det kan ikke være 150 delt på 3, for det blir jo større enn 1. Det kan du si at Marius delt på Nils tilsvarer P. Ikke det samme som, men vil heller tilsvare. Det er riktig. Så du ser det ganske likt. Og hvis man på er så fordelt da, hva var forventningen da? Lambda, ja. Og hvis man er normalfordelt? Det var bare mye. Med andre ord, det er to måter å gjøre det på, enten tabell eller fordeling, men så var det en sånn midt i mellom situasjon. Husker dere den situasjonen vi så på med fortjeneste av den kjøleskapmotoren? Dere trenger ikke å slå opp der, jeg skal slå opp for dere, men det var en fortjeneste at hvis vi gikk ut med en levetidsgarantin, at hvis den motoren på kjøleskapet røyk før 12 år, så må du erstatte motoren, og da taper du 4006. Men hvis du overlever garantitiden på 12 år, og varer lenger enn 12 år, så tjener du 1200. Og her var det hverken tabell eller sannsynlighetsfordeling. Men her var det, da måtte vi liksom finne på hva F-en var. Jo, den har bare to verdier, og da P av fortjeneste er 1200. Det er samme som levetiden større enn 12 år. Så det der er egentlig en sånn midt i mellom situasjon. Det er hverken fordeling på en spesifikk måte, kanskje indirekte da, i og med at x'en er det, eller tabell. Så det her finnes også på en måte en litt midt i mellom situasjon, sånn som vi så på i kjøleskapssammenheng. Ok, punkt 2. Vi skal finne, her er snakk om forventning og usikkerhet. Men det kan hende at vi også skal be om sannsynlighet. Og hvis de spør om sannsynlighet, så kan vi også være i situasjonen A, det er tabell. Og hvis det er tabell, så må vi bare regne ut på vanlig måte. Altså at p av x er mindre eller like 1, så har det bare for å være kort nå da. P av x lik 0, pluss p av x lik 1.
Og så må vi sette inn tabellverdien for den, og så tabellverdien for den, og så får vi 0,33, eller hva som helst. Eller vi kan si da at dere kanskje x er oppgitt som binomisk eller hypergeometrisk eller Poisson eller normal. Nei, ikke normal, den skal ikke ha med her faktisk. Jeg skal ha et lite eksempel for seg selv. Men hvis det er her, så må vi gjøre det på samme måten. At x er mindre eller lik 1, det er det samme som p av x er lik 0, pluss p av x er lik 1. Og så, hvis for eksempel da, at den er binomisk fordelt, la oss ta det bare som et eksempel. På den der 2b-situasjonen. Hvis den er binomisk fordelt, ja, da må vi gjøre det på den måten her. Da må vi, for x lik 0, så må vi sette inn den der matematiske formelen for p av x lik x for binomisk. Og den ser sånn ut. Sånn som dette. Da må vi sette inn det her, og da får vi x lik 0, så blir det n 0 gange sannsynligheten i 0 til 1 minus p opphøyd i n minus 0 pluss n 1 gange p i første gange 1 minus p i n minus 1. Og så må vi regne ut her, og så får vi et tall her. Det er jo eksempel B. Hvorfor behandler jeg normalfordelingen som et eget punkt, punkt 2C? Hvorfor er ikke det her oppe? Gjør vi det ikke på samme måten her da, dersom N var normalfordelt? Hvorfor er ikke N her? Hvorfor er C-en et eget punkt? Du vet at x er normalfordelt med n eller anna my og n eller anna sigma. Skal vi regne ut p av x er mindre enn 2? Hvordan gjør vi det i prinsipp? Omformet til z-verden, ja. Det er helt rett. Vi går til z-verden, så får vi et eller annet tall. Vi kaller det for eksempel 0,5 er favorittallet mitt. Avhengig av hva mye og sigma er, selvfølgelig. Og da blir det tabell, eller Excel. Og så får vi et svar her 0,28. Whatever. Slik at her må vi regne ut og sette inn formler når det er diskret, mens her er tabelloppslag. Så vi ser at fordi at normalfordelingen skilles ut fra alle andre vi har lært, ved at den er kontinuerlig, så er det her et eget punkt med tabelloppslag. Men hvis det er andre fordelinger, for eksempel en av disse, da må vi sette inn med matematiske formler og regne det ut når det er sannsynligheter vi spør om. Så vi ser at fordi at x er kontinuerlig, så skiller det seg ut fra de andre vi har lært om, som er diskret. Og her er det egentlig et integral som foregår i bakgrunnen, og her er det egentlig et sum som foregår. Og det er det som forskjellen på diskret og kontinuerlig, at dette er en diskret sum, men dette er en kontinuerlig integral. Men integral har vi ikke lært om, det er ikke så viktig for så vidt, så derfor gir vi tabelloppslag, eller Excel, eller dere som elsker å integrere kan få lov å gjøre det. Derfor har jeg et eget punkt på 2C.
Så da ryk denne. Og nå, hvis du tar det tredje da, og siste punktet som vi skal se på nå, så er det situasjonen, ok? Her spør de om dette, da gjør vi det på sånn, avhengig om det, pam. Her spør de om en sannsynlighet, ok? Da gjør vi det på den måten, eller den måten, eller den måten. Men hvis vi nå spør om forventninger til x-bar og var av x-bar, altså en analog til den der, men det er forskjell på x og snittet av x, da vet vi at jo, det er jo bare i følge CLT, så er det forventninger til snittet, det er forventninger til en enkeltstående x. Mens variansen til snittet, det er variansen til en enkeltstående x delt på n. Og så hvis dere husker det eksempelet vi så på i stad, at hvis den var 0,57, og så gjør vi 8 forsøk, da blir 0,57 delt på 8, altså noe mindre delt på n. Så her har vi nesten svaret med en gang da, på grunn av CLT. Og så, hvis vi i denne sammenheng blir bedt om å regne ut sannsynligheter, for vi må skille mellom sannsynligheter og forventninger, det er to forskjellige ting. Hvis vi blir bedt om å regne ut sannsynligheter, P av x bar er mindre enn lik lille x bar, altså det kan være hva som helst. På hvilken måte gjør vi det i prinsipp? Må vi gjøre det på denne måten da, eller? Hvordan skal vi regne ut det der, i prinsipp? Ja, vi må bruke normalfordelingen, ja. Fordi at vi vet jo, forutsatt at n er stor nok da, vi vet jo at denne er normalfordelt. Ja, men da må vi jo bruke, forutsatt at n er stor nok da, da må vi jo bare bruke normalfordelingsmetoden da, som er Gauss og tvalloppslag og Excel. Ja, da går vi bare til z-bar-verden, for vi, uansett så er vi nå gå til z-verden, det må vi x, uansett om vi bare eller ikke bare, så må vi over til z-verden, og da kan vi enten bruke Excel eller tabell. Dette er en enkel oversikt så langt, inkludert sentralgrenseteoriene, som vi skal si litt mer om neste gang, og da skal jeg ta et konkret eksempel. Og en ting. Bli her på øvinga nå i neste time, både i og alene bli her, og da skal jeg hjelpe dere med hele øvinga, også den siste oppgaven som dreier seg om sentralgrenseteoriene. Da skal jeg være her og hjelpe dere sammen med det, så gjerne bli her, så får dere mye god hjelp.